har vi fått en inkassojobb som vi har for klubben på 100 000 kroner. Hvis ikke han kommer med pengene her sånn, så tror jeg ikke jeg trenger å gå i detaljer. Da har han et seriøst problem. Det blir ikke fint, for å si det sånn. Det er synd hvis vi må knekke begge armene hans. Da får han liksom ikke betalt noe. Og ikke får han jobba heller, så det blir litt dumt da. Så sånn er det. Medlem av MC-klubben Outlaws ligger nå livstruende skadd på Ullevål sykehus etter et skuddtrauma. Det kan bryte ut i direkte krig mellom de rivaliserende motorsykkelklubbene. Personer fra MC-klubbene Outlaws ble skutt i oppgjøret. Den kraftige eksplosjonen utslettet bokstavlig talt lokalene til klubben. De vet hvem de er, de vet hvor de er og hva de bedriver. Kriminelle motorsykkelklubber i Norge slåss seg mellom. Etter at det har brutt ut krig mellom Hells Angels og Outlaws. Det norske samfunn innser hva slags miljøer vi her står overfor. Det varsler en offensiv mot kriminelle motorsykkelgjeng. Vi har ingen grunn til å si at kriminaliteten har avtatt. Det er styrkeoppbygging. I det siste så har Outlaws kommet, og de kommer veldig sterkt. Vafler til dere! Det var derfor jeg kom for sent. Jeg stekte vafler til dere. Ja, sånn altså. Sånn er det bare. Det var greit, da. Outlaws er jo en motorsykkelklubb. Hovedsakelig så er det jo Biking and Brotherhood som Outlaws står for. Det startet i 35, så vi er vel den eldste 1%-klubben i verden. Og så begynte vi i Norge i 94, i Oslo, og i Prospekt-avdeling. På 90-tallet så var det helt jævlig å være med i klubb. Det var ikke noe moro, ikke kunne vi kjøre sykkel, ikke kunne vi kjøre med vestene våre, så det var redd for å bli skutt. Politiet var overalt hele tiden. Det var en konflikt som jeg håper vi ikke får oppleve en gang til. Jeg mistet 3 jobber. Koner, familie, hus, lokaler vi har jobbet for. Hvis du ser sånn på det, så burde ikke jeg vært med i klubben din. Så det er ting som holder meg, som gir meg verdi. Ikke pengene i det, men jeg mener at det gjør organisasjonen unik. Det er ikke penger som binder folk sammen, det er kameratskap. I Outlaws nå så er jeg en probationary, som det heter. Og det må du være minimum et år for å kunne bli fullverdig. Den rollen som en probationer i Outlaws har, det er at den skal stille opp hvis det er noen møtevirksomheter, gjøre i stand i lokaler, rydde, vaske, kjøre og bringe folk. Det er en kjempefin mottagelse jeg fikk, og et brorskap som ikke har vært borte i noen annen klubb. Så om jeg må gå probationer i ett år, eller om jeg må gå 3 eller 4, så gjør ikke det noen ting. Jeg er klar for å gå den tiden det skal ta for at jeg skal bli fullverdig medlem. Så det får komme når det kommer.
han har skrivet under nå på at han gjør opp denne gjelda her, den 20. i denne måneden her. Hvis ikke han betaler nå den 20., så har han fått beskjed på at han får en bot på 10 000 kroner i tillegg. Og skjer det ikke noe da, så får han 1000 kroner dagen i bøter, helt til pengene er inne. Men i fleste tilfellene så løser det seg ganske fort. De fleste vil bli ferdig med det, vil ikke ha folk på døra. Å komme med et krav og legge fram til noen som skylder penger, det har faktisk en motorsykkelklubb fullstendig rett til å gjøre. Det har jeg personlig sjekka ut, og det vet jeg. Og det vi gjør da, er jo å få en dialog med dem som skylder pengene, finne en avbetalingsordning, så folk får en sjanse til å ordne det på en hyggelig måte, uten noen problemer i hele tatt. Hvis de ikke går med på noen tingen, så er det ikke noen flere advarsel noen tingen. De pengene kommer inn. Så jeg trenger ikke gå noe videre utover det. Vi får inn det som skal inn. Så enkelt er det. Når jeg var 12-13 år gammel, så var jeg litt sprø og gæren og fant på all verdens greier. Så moren min tenkte at hvis da sendte meg vekk i 14 dager på en rideleier oppe i Gudbrandsdalen, så var nok det tingen for meg. Det ble vel kanskje ikke noe bedre av det. Og etter det så har jeg omtrent hivet meg på alt som har vært, om det har vært griser eller sauer eller et eller annet. Alt som har hatt fire bein og kan fly fort, det er moro. Kom igjen! Jeg har jo to bikkjer og så to fugler, og har hatt mye kryp gjennom tiden. Jeg har alltid hatt dyr. Ja, så fine! Ja. Hallo! Mornings! Like blir. Hallo. Hallo. Så har vi prosjektet her i dag. Ja. Du kan være med inn og se. Ja. Rednecken står her borte, vet du. Ja, på en C-tong siden jeg var sist. Kult. Skjært opp litt bakskjerm og... Ja. Hardcore, er den solgt, eller? Neida, han står ute. Så det, vi kan gå og se på det nå. Du får sette deg på... Ja. Dette er helt skjevt, altså. Oi! Se som karsk, vet du. Det er karsk. Hva har du... Han som skyttet litt penger, så måtte du være med ut i skøven da. Ja, ja, ja. Den er fin. Den er fin. Han var med i bilen. Den i skogen. Og så kommer han ut av bilen, og så sier han at... Han vet ikke om jeg liker å gå inn i skaven sånn, altså. Er det sier han? Tenkte han for meg, ja. Jeg må gå alene tilbake igjen. Åh, det var morsomt. Skjønner du ikke det? Han synes det var så ille å gå inn i skogen. Han skyldte så mye penger. Ja, jeg vet ikke om jeg liker det når jeg går inn i skogen, liksom. Så sier jeg, tenk på meg, jeg skal gå alene tilbake igjen. Er det en røverhistorie? Det er en røverhistorie. Det er jo vits, jo. Hæ? Det er ikke vits. Det er faktisk en sann historie, det er det verste. Hallo! Skjorti! Hvordan var det? Hyggelig. Ligger på det.
kom i 100 inn i rundkjøringen nå. Helt døst. Så turte han at du begynner med disse tingene her. Så bråstoppet. Og ut, vet du, så sveivende ville for å snakke med meg. Jeg tok en bil. Han sko rundt i retur og bare... Han så noe skikkelig hjemme på nesa. Så satt jeg med bilen og dro opp litt, så jeg bare varselsblinker og kom på bilen. Da har jeg stått der. Det tror jeg reier litt. Så har jeg nunchak og sånt, som jeg ganske råd med. Så det ganske giftig, altså. Jo, jeg sprakk jo hele panna på en svenske med en sånn. Det hørte bare sånn knikk, så jeg bare begynte å se piffle bort over hele pannedelen her, altså. Fikk lagt den ordentlig på langsiden. Det svingte bra. Det stelte meg på vår sted, så jeg reiste opp. Jeg hadde reist opp, så smalt den rett ned igjen. Puff, ferdig. Kulehammer er bra, da. Ja, ja, kulehammer er bra. Murerhammer. Murerhammer. Ja, hallo. Hei, sånn. Dagen. Hei. Dag. Jo, gutta, jo. Ja, ja, ja. Oi. Du har noe å drikke, eller? Ja. Sol. Yes. Sier dere gutta at vi går inn på møte med Stein og alle sammen? Ja. Det gutt. Yes, yes. Og du skal inn dit, men jeg sier ikke at de andre er der nede. Ja. Da kan vi gå inn her så lenge. Bare kom igjen. Trykk på hammeren. Ja, også Rino. Trygg og Rino? Ja. Også mer skjort til kaffe. Sånn. Hvor er det med Trygg og Rino? Trygg og Rino kommer. Men jeg gir beskjed til begge to. Da starter møtet, så da kan du bare gå ut. Jeg kom inn for å få beskjed om å gå ut igjen. Jeg må jo fleite. Det som skjer nå etterpå, som vi snakket om, er pro-bøtene. Så vi begynner med det nå, rett etter løpet. Det er et nåløye du skal gjennom her, som er litt spesielt. Det er jo derfor du går som prøvemedlem såpass lenge og sånn, for å lære deg å kjenne alt mulig, og se om du driter deg ut på noe, eller gjør noe dårlig, eller et eller annet sånt. Jep, jeg vil at du skal svare på noen spørsmål som jeg har laget der. Når blir du pro-bøt? I desember. Ja. Hvem er din mentor? Det er Jan. Jo, Jan. Hvor mange utenlandsreiser er som proppet da du var med til Italia? Du skulle ha én. Ja. I løpet av den perioden som det går proppet, så er du nødt til å ha minimum to utenlandsreiser. Jeg synes du er klar over. Vi har egne skjemaer som vi fyller ut nå på all event som Outlaws Norge arrangerer. Da er du pliktig til å være med på alle noen. Ja. Er det en del ting du ikke er med på, så vil du da få tillegg i probetida di. Mhm. Så uansett hvis dem i chapteret ditt sier «Nei, det er greit, du kan være hjemme hvis du skal skru sykkel», så er ikke det greit for oss. Bare så du har det klinkende klart. Etterpå så vil du få en skriftlig prøve som du må svare på. Mhm. Yes, er det noen av dere som har noe utsette på han? Nei. Nei, det er bra. Det du har gjort til nå er kjempebra. Du gjorde en bra jobb i Italia og følte opp godt, så det er helt suverent. Så på videre. Ja, greit. Jeg fikk beskjed om at ting er bra. De var fornøyd med meg og sånt nå. Jeg prøver å gjøre ting riktig og sånn, og hvis det er noe jeg lurer på, så spør jeg heller en gang for mye enn for lite. Du vil ha sted og sånn nå, eller? Ja. Ja. Det som er noe dritt er den der teoretiske prøven som vi hadde inne her i tillegg da, med årstall og vite hva de forskjellige tingene står for og sånt, og da får jeg jernteppe. Da havde jeg på skolebenken igjen, og der var ikke jeg noe særlig geni, altså. Jeg har alltid levd og ånda for motorcykler og mopeder og fart og sånne ting. Helt siden jeg var liten, så har jeg kloret på all verdens greier. Satt inn gressklippemotor i Olakjærer, det var det det startet med først. Og så har det bare utviklet seg mer og mer og mer. Første sykkelen da,
Den hadde jeg hjemme i stua mi. Så hadde jeg ikke plass til juletre, så jeg pynta sykkelen det første året. For den tok jo halve stua der. Så jeg satte julelys og sånn på sykkelen da. Så har jeg den delen ovenifra, det er der jeg pleier å parkere bilen og sykkelen. Så har jeg den, det er ovenifra pluss porten. Og så har jeg den siste, det er hele fronten inngangspartiet. Men det kameraet skal jeg vri bittegrann mer over på siden, sånn at jeg dekker hele porten og så litt oppover. Og når jeg går tilbake igjen til den, så har jeg da alle sammen som ser ut når det går en person der. Nå kan vi se om han gubben der er nysgjerrig. Det var han ikke. Han hadde mer enn nok med å se rett frem. Så det kan det sitter en hjerne, sitter en svær harddisk inni her, som tar opp og lagrer alt sammen. Så den der er helt, den er helt rå. Du er aldri voksen, jo. Kjører vi bort, så kjører vi inn på Byggmarker. Det er første rundkjøring etter kontrollen til venstre. Da legger vi oss tilbake i vanlig rekkefølge, sånn som vi var fra børjan av igjen. Vognkort og førerkort, og ja, det er vel stort sett det de rekker til. Vognkort og førerkort. Se om noen av oss er etterlyst. Fy faen, det der bildegreiene. Jeg bare snur meg. Nå faen ikke har noen bilder. Alle sammen, da er det bare du som har nekta alle sammen. Jeg har nekta alle hver eneste gang jeg blir stoppet. Ja. Det er helt uaktuelt. Du kan ta bildet sånn som jeg ser ut nå, så kan du drite i det. Hvordan sykkel er det? Hvordan sykkel det er? Hvis du leser i vognkortet mitt, så står det der. Ja, det er. Ja. Du har litt hyggelig sånn da, ja. Nei, dere har aldri vært hyggelig mot meg. Da gir ikke jeg være hyggelig mot dere. Tok til og med skiltene mine uten grunn her i fjor og sånn. Jeg gidder ikke noe av dere i hele tatt. Jeg har fått dere langt opp i strupen. Og derfor så gidder jeg ikke å snakke med dere i hele tatt. Jeg orker ikke oppsyn av de folkene der i hele tatt. De lager bare møkk og faenskap og dritt. De bare skygger unna med en gang møkka folk. Ikke ha noe med dem å gjøre i hele tatt. Du har åpnet stykke med deg, altså. Ja.
jeg skjønner at mange kan være redd når de ser oss kommer 20 sykler kjørende samtidig, og alle er svartkledde og går av sykkelen, at folk blir engstelig. Det er full forståelse for, men det er ikke noe grunn til å være redd for oss. Så bare la oss være i fred, så la vi dere være i fred. Så sa han politiet, faen, har du problemer, eller? Ja, jeg har skikkelig problemer med dere, så er dere noen rassler hele gjengen. Bli ferdig med dere skal, og så sa hun dama. Og så sykkelen har hun, så er hun morsom eller nysgjerrig. Det står i vognkortet, så jeg får lese der, da. Så du har vel briller med deg, vet du ikke? Dag begynte å le, han gikk vekk. Det her han pleier å sitte av hver gang, da. Samme politiene som stoppet oss der oppe, eller? Så jeg dro kjensel på han jeg var så hyggelig mot. Er det mange av dem der, Steinar? Det måtte jo være 40-50 stykker, i hvert fall, med noen andre. Hva? Sier du det? Jeg synes ikke at noen skal kjøre alene uansett, altså. Til vi vet. Ja. Ja, ja, bare så ikke det er bare én som sier ha det og kjører vi ikke alene. For det er så jævlig lett objekt. Hvis noen angriper Outlaws som klubb, så slår vi tilbake igjen. Men det eneste vi vil være, det er å være i fred. Men er det noen som kødder med oss, så tar vi igjen. Så enkelt er det. Når vi kjørte utover nå, det gikk glatt da. Hæ? Vi holdt jo faen meg 70-80 hele veien. Og det kan vi ikke lage på oss. En annen ting som er jævlig viktig å huske på, som ble litt skjærings i dag, det er når vi kjører. Og det er jævlig viktig, altså. Medlemmer først. Og så er det eventuelle fullverdig i prospektiv-chapteret. Så er det probater, så er det hengeland, og så er det stopp. Og det er noe vi må huske på, den kjøringen der sånn. For i dag så så vi ut som en gjeng med saueflokk, mange av oss. Eller mange av dere. Jeg synes det har fungert jævlig bra. Vi har faen gått én stopp også. Det har gått bang, bang, bang. Hele veien. Det var det som har sagt, ja, det var så jævla dårlig, at så har vi sett ut som en jævla søvflokk. Nei, men altså, det vi snakker om er at når vi kjører, dette tok vi på et møte. Men du sa det at kjøringen i dag, så har dere sett ut med en jævla søveflokk, sa du. Ja, jeg prater ferdig. Hvem er det som har sagt det til deg? Hvem er det som har sagt det? Helt riktig, hvem har sagt det til deg? Jeg sto og så på hvordan de kjørte. Det er jo på de 100 meterne nede i byen, så sier du at vi har sett ut som en jævla søveflokk. Ja, det er folk som har sett det hele veien, og de sier at det har vært. Hvem er det som har sagt det til deg, at det er så jævla dårlig? Det er jo spill og faen ingen rolle. Jo, det gjør det, for jeg har fått masse tilbakemeldinger. En diskusjon kan vi ta et annet sted. Ja, men det var et enkelt spørsmål. Ja. Det er noe av det beste jeg har sett. Jeg har vært med en stund. Det er da vi kjørte ut hit. Du hadde ikke brukt kortere tid om du kjørte bil alene. Og vi var 30 stykker. Ja, kjempebra. Helt strøkvind. Vi får lov til å høre og kjøre hvor vi vil, når vi vil i dag. Må du det? Fikk lov til det. Da kunne prøvd å sagt noe annet. Kommer jeg skalle om rett ned snart? Ja, det er håpløst. Det har liksom ikke vært helt det som jeg har forventet.
Men jeg hadde forventet litt mer samhold og litt mer kjøring. Og det har vært flere episoder som det har vært noen konfrontasjoner og sånt. Så det er en del sånne ting som har gitt meg litt sånne dårlige greier. Hvis det skulle skje noen ting, har jeg oppbacking fra resten av klubben, eller står jeg alene, liksom? Så det som har skjedd nå, det er det at jeg har blitt demokratisk valgt enstemmig av Norge til å få redde opp i alt rotet som har vært. Det jeg tenkte å gjøre. Etter at vi ble kvitt de andre, så har ting roet seg mye mer, og det har ikke vært det spillet som har vært tidligere, med mye sladder og mye ljuginger og ting som ikke er sant og tilfelle og sånne ting. Så nå funker det kjempebra. Den måten Norge har vært styrt på, og den måten Norge har fungert på, det har vært helt ræva, altså. Sånn det har vært i Norge, så har det reversert 5 sett med regler. Det har vært 1 sett oppi huet til noen. Det har vært 1 sett som har vært snakket om mellom noen, som har fungert når de har passet dem. Har det 1 sett med europeiske, har det 1 sett med nasjonale. Og det har vært 1 sett til med nasjonale, som var for 5 år siden. Fra i dag så forholder vi oss til de europeiske reglene. Vi må klare å følge sånn det fungerer alle andre steder i verden. Når den vakttelefonen ringer, så vet folk hva de går til. Vi må forsvare klubbenavnet vår, og vi må stå for diamanten. Folk synes det er kult å kjøre sykkel, og de tar virkelig vare på kameratene sine, familien sin og jobben sin. Og vi jobber jo med det, de personene som samfunnet sparker ut, da, oss. Vi skaper jo et miljø rundt og prøver å ta vare på oss selv, ikke sant? Så blir det sånn at hvis du går med det merket på ryggen, liksom, så bare putter du med den båsen uansett. Du blir ikke akkurat identitetsløs. Politiet gjør en veldig lett jobb for meg, da, for at jeg får en definert gruppe å jobbe med. Jeg får mennesker som er utstøtt og som liksom vil ta del i et ålreit fellesskap, da, i stedet for å ta del i samfunnet som ikke vil ha noe med dem å gjøre. Så hvis du har sittet 2 år i fengsel, da, for ikke noe, liksom. Kommer ut, så står du der uten jobb, uten noe sted å bo, uten klær, uten penger. Så kommer det 5 gutter og står på utsida. Vær så god, her er det en iskald pils, liksom. Nei, jeg vil ikke ha noe med dere å gjøre. Jeg skal holde meg til samfunnet. Hvem gjør det? Neste gang da, hvis du klarer å gjøre noe dumt, da, eller hvis det skjer et eller annet, så får du en gunner i hånda, liksom. Nei, skyt han. Selvfølgelig gjør du det, for at du, det er alt du har, er de gode kameratene. Politiet da, kommer aldri noensinne til å få det samholdet eller det kameratskapet. For de er i jobb. Jeg kan dra pallejorda rundt da. Kan jeg gå inn i lokalen jeg aldri har vært i. Jeg kan hilse på folk jeg aldri har møtt. Så vet dere at de møter på det stoler på meg. At jeg kan sette meg i sofaen, og de er min egen. Og jeg slapper av akkurat like mye der som jeg gjør her. Det mener jeg at du får ikke det noe annet sted, da.
sagt fra til lensmann og alt. Alle som vet at vi skal være her og mulig at det krig oss følger med, da. At vi holder oss her, det jo en fryktende bråk her, vet du. Det jo en av de største klubba i hele verden, så det jo egentlig ganske stort dette her. Det jo en kjempefamilie som støtter hverandre. Jeg har vært probationer faktisk 1 år og 3 måneder nå. Jeg har tørka boler, jeg har vasket dasser og tømt askebegger og alt mulig. Så jeg håper på å bli tatt opp som fullverdig ganske snart. Det vel kanskje et opprykk om ikke så alt for lenge. Jeg vet ikke helt når, men jeg har jo litt mistanker om ting og sånn. Oi, der borte står det noen politigreier, ikke jeg? Å, fy faen. Hei. På tilknytningen min til klubben og sånn, da. Da måtte jeg ta meg jakka. Og vise om jeg hadde noen effekter eller noe annet på meg, og så ble jeg ransaket. Han lurte på om jeg var etterlyst, da. Nei, ikke hvis ikke det har skjedd noe i løpet av den siste uka, sa jeg. De pengene skal inn uansett. Så lenge det er. Og vi kommer aldri til å gi oss på denne saken her. Så det er du som velger seg hvor lang tid du vil bruke på det, og hvor mye problemer du vil lage ut av det. Det er du som bestemmer seg til. Så ringer den advokaten mens vi var der, og da ban advokaten ringer politi. Og da sperrer du med alle veier ned derifra. Ja, ja, vi ble dobbeltatt. Jeg kjørte frem 2 ganger, jeg. Hæ? Jeg kjørte frem politi 2 ganger. Jeg måtte jo. Jeg tror kanskje den er på ikke, men vi får se nå. Det bør skje noe denne uka her, i hvert fall. Ja, ja, fy faen. Det er mange i klubben som er brå og rastløse. Og det er jævlig ålreit å komme inn i en organisasjon hvor det er klare regler for ting. Det forventes sånn og sånn av deg, ikke sant? Det er veldig enkelt å forholde seg til. Hvis ikke du kan oppføre deg ordentlig, så passer du ikke inn. Fordi at du, hvis du er idiot, da, så er det dårlig reklame for alle andre. Hvis det er mer enn én fullverdig til som er jædre når vi har sånn besøk, jeg var den ene som vedre. Skulle skjedd noe med meg da? Hvem skulle da tatt bilen og feia gården med kort? Det stilles mye høyere krav til å oppføre seg ordentlig i en sånn organisasjon enn det gjør ellers i samfunnet. Jeg får lov til å knipe takk om meg. Hvis ikke du lærer å ha respekt overfor andre mennesker, så lærer du det i hvert fall etter at du blir med klubben. Og det er mange rundt i Norge som aldri kommer til å få respekt for andre mennesker. Og veldig mange av dem sitter og kritiserer meg for at jeg er kriminell, at jeg er voldsmann, jeg er sånn og sånn og sånn, ikke sånn. Samtidig som de sitter og sier det, så sitter de og fyller ut selvangivelsen, så bare, det var vel så langt jeg kjørte. Her er en melteting. Du er glad i den, da. Mm. Tok e-helg og la den, da. Ja. Ja, se nå, vet du. Slutt summen på hele...
på 156 000 totalt. Han har pikket ut hele kjelleren hans. Han har sprengt, han har gravd ut, han har gjort alt sammen. Han har ikke fått 5 øre for det. Så han har sendt regning på regning på regning. Det har gått i kasso. Han har ikke gjort opp noen ting. Her er en fotoboks. Så det er hjemme i privatboligen hans som vi må reise nå og snakke med han. Da må vi riste litt når vi får tak i noen skikkelig ørefiker. Han er lege, og så har han tenkt til å begynne med noe privatpraktiserende hjemme. I den kjelleren der hvor han, som jeg kjenner, har gravd ut og sprengt og ordnet hele greiene. Sjekk dette! Å, fy faen! Det er gjort ferdig hele dritten her. Da har han penger, han får meg gjort ferdig huset han. Snakk om svinnepels, da. Da han åpner døra, da røsker vi bare døra opp. Og så er det bare dritt inn i kokken hans, og så bare søger vi takken. Kanskje en annen inngang? Vi kan gå rundt, og så kan vi se. Nei, det er feil. Det er feil. Der sitter en stakkars skinngammel gubbe. Jeg skal banke på her til han gammel. Hei, god kveld. Jeg søker en med navn. Ja. På andre siden, nede der. Ok. Ja, jeg prøvde å banke på, men jeg var ikke sikker på om de var hjemme. Ja. Da lever du et av papir en annen dag. Ja, men da beklager jeg forstyrrelsen. Ha det bra. Faen, for en jævla idiot. Hvor er Audien som står det nå? Den står der. Den gjør det? Den går jo an å få huka tak i, da. Den går jo an å få solgt for noen kroner. Vi kan se om nøkkelen er på verste. Der står Audien. Ja, der er det min, ja. Faen, hvor mye anlegg og greier han har hengende her, da. Den er kjekk å ha. Det er Sony CD-spiller. Trenger du den, da? De skiltene her trenger vi ikke. Nei, det er ikke så veldig nok det der. Dette er jo bil til mangfoldende tusen, da. Vi må bare ta bilen henger en dag, og så dra og hente den, i hvert fall. Nå vet vi at den er alene, at det ikke er noen unger i kåken og sånne ting. Da bare røsker vi opp døra neste gang han er der. Og så går vi bare inn, så tar vi den inne. Og hvis ikke han kommer med noen penger, eller ordner opp med den saken der rimelig fort, da må vi ta på jobben hans en annen dag. Så får vi bare hukke tak i den der i stedet, og lagre litt kvalme for den der, sånn. Jævla møkka, man. Hadde jeg holdt hendene fint, så skulle jeg løfte dem. Ja.
sin i dag. Kan de hele rekke på nå? Nei. Få oss bare gratulere Jesse med en nytt klubbhus med samme mulighet. Så er det en ting til som skjer. Tror du det? Å, fy faen. Hæ? Ja, fy faen, det var moro. Tusen takk, alle sammen. Ja, takk for det. Takk for det. Ja, for faen. Det var en som ble fullverdig i dag, og det var jeg. Jeg fikk full collegen min. Da har jeg liksom fått hjem for det jeg jobbet for og vært med på så lenge nå. Så det var innmari gøy. Det er litt mer moro når man blir fullverdig, og du får en sånn god følelse, liksom. Jeg ble stolt av det. Stolt av vesten min, og den er ingen som får uansett. For meg, det er at klubben forblir Outlaws. At det er som det er. At det er motorsykkel, kameratskap, familie, ikke sant? Outlaws motorsykkelklubb er som en stor familie. Hvis det skjer noe med en bror her, så vil vi stille opp for han akkurat som om det skulle være vår egen familie. Da vil det bli svart i bakken med ganske sterke midler. Det er øye for øye og tann for tann, sånn er det bare. Jeg kunne gått angrep på andre klubber, kunne startet en krig, ikke sant? Men jeg og den klubben jeg er med gjør ikke det. Jeg beskytter kameratene mine og sykkelen min. Jeg driter i alle andre i hele verden. Jeg har lyst til å kjøre sykkel og ha gode kamerater, liksom. Men hva andre gjør, det er meg reddende likegyldig. Klubben fortsetter å vokse, og det er mange klubber bare i Norge nå som ligger og venter på klarsignal og litt av hvert. Hallo. Så jeg tror ikke noen i Norge skulle bli overrasket hvis det plutselig popper opp mellom 5 og 10 chapteret til. På forskjellige steder i Norges land. Og det er det som er greia. Bygge opp styrke. Mye, mye mer enn det vi har gjort frem til nå. Så vi er på god tur oppover, vi. Hvor er kaffe, da? Jeg drikker ikke kaffe, ja. Men jeg kan sette opp litt, jeg sa da. Ja, det er bra. Den sesongen som kommer nå, tror jeg kommer til å bli helt rå. Ja, ja. Så mange nye som vi har fått med, og alle er på jul, liksom. We wish to secede from the United States of America. I don't want you to take this case. Well, I already did. This will affect our friendship, Alan. Denny, he will tear you up. I don't want to see you get hurt. Oh, you think you'll win? I'll certainly survive summary judgment. $50,000 says you won't. I'm not.